Ja, ich würde sagen, gut, nach dem Balkan, eher gesund. Ich hatte, at wir haben fått Tor, som jeg tror det heter dere, og nå har jeg vært, jeg tror det heter flere enn bare eger sønt, siden det jo forholdsvis så mange plasser i dag, så jeg tror at det til oss, og da håper jeg at du sitter og er klar for å få det. Men mens vi var i låsen her, så skjønte jeg det var ting som skjedde, det var litt sånn kaos og litt, andre sa at det akkurat så føles en motstand her på Høyresund, i Høyresund. Men jeg håper, og det tror jeg på, det er motstand. Men det var ikke som jeg kjente at det hele sa at nå brister demningen. Nå er det tid for at demningen skal briste, og at det skal bryte igjennom. Tid for at det treger, det er det som seiger, som bare ligger og bare holder. Det som Gud vil gjøre tilbake, det skal bare bryte, sier Jesus. Så jeg håper at du er klar for forandring. For det er det det handler om. Når Gud går frem, så er det ikke sånn at det som du står i dag, det blir ikke det samme som du kommer til å stå i morgen. For når Gud gjør noe, så gjør han noe nytt. For hvis det var sånn at han bare tenkte at vi skal holde på med det samme gamle, så var det vits i at han kom med noen fornyelse. Men han kommer hele tiden med fornyelse. Fordi at han ønsker lengtet og noe nye. Da trenger han å gjøre noe med oss først. Takk for at du er her, og takk at du er her for å møte oss. Og takk igjen for ditt ord lever med deg. Og takk igjen for ditt ord går inn og skaper liv her i Jesu navn. Halleluja. Takk i deg, Halle, for at du, Hellige Ånd, er her for å tale til oss, Herre. Og du er her for å forandre oss, Herre. Og jeg bare priser deg, Herre. Jeg bare takker deg for forløsning, Herre, i Jesu Kristi navn, Herre. Det som du har for hver enkelt, Herre, takk deg for det kommer en tid, Herre, av forløsning, Herre. Jeg bare priser deg, Herre, for at det skal ikke lenger bare ligge en mot omgjøren, Herre, men det skal bli født ut i Jesu Kristi navn, Herre. Jeg bare priser din navn, Herre, for gjennombrudd, Herre, i Jesu Kristi navn. Gjennombrudd i den enkeltes liv, Herre, og Jesu navn er gjennombrudd, Herre, i Egersund, Herre, i Jesu Kristi navn. Ok, det skjer. Halleluja. Vi har slått med meg i andre kammerboken, skal vi lese et vers der, som er på en måte utgangspunktet for det som jeg kjenner jeg har fått. Jeg kjørte min eneste sønn til universitetet sist søndag, eller sånt. Jeg er på vei tilbake da, fra Horten til Skien, der Kristian var ventet av meg. Så talte det der om, og han talte utifra det som står i andre kammerbok. Og i vers 3 der så står det, i kapittel 19 og vers 3. Det står det, så da sa, de sa til ham, så sier Hiskia, denne dagen er en dag med trengsel, tykt og Guds bespottelse. For barnet har kommet til åpningen på livmoren, men det er ingen styrke til å føde. Og barnet har kommet til åpningen av livmoren, men det er en styrke til føde. Settingen som dette er sagt inn i, det er jo at her har asylerriket kommet, de har tatt by til by, og de står her foran Jerusalem. Kong Hiskia er konge i Juda på den tiden. Og det er sånn barnet som han snakker om,
han sender sine tjenere til profeten Jesaja, og så sier de, gir dette her budskapet fra Kristia, at dette er en dag av Guds bespottelse av vanære og sånne ting, fordi at barna er kommet til livmoren, det finnes ingen kraft å føre dem. Og disse barna, det er da løftene fra Gud. Det er løftet som Gud har gitt til Israel, om at hvis dere lever etter mine lover, så skal dere ha seier over deres liv. De skal gå imot dere på syv veier, nei, på en vei, men de skal flykte på syv veier. Det er Guds løfte til Israel. Du kan lese i 5. Mosebok 28. Og her har Hiskiel, så Hiskiel var den beste kongen i Israel etter David. Han hadde reformert hele Egypten. Han hadde renset landet. Han hadde gjort dette som Gud hadde sagt. Og dermed så sa han, barn, disse løftene om at vi skal leve i seier, de er der. Vi har løftene. Men her så kommer Assyrerriket og tar by etter by, og nå står vi foran Jerusalems porter, og vi spotter Gud. Og så kommer jeg på en måte forandre denne historien. Men det er sånn at disse barna kan veldig ofte finne seg våre liv også. Det finnes løfter som Gud har gitt deg. Det finnes profetier som du har fått. Det finnes ting du har lest i Guds ord som bare, det bare slo inn i deg. Du har kanskje fått et kall. Du har fått ting som bare du kjenner. Dette har Gud lagt ned i deg som en drøm, som noe som Gud bare ga. Dette skal jeg inn i. Men så har du kjent på en måte at det året har gått, og løftene ligger der. Men de ligger bare i livmoren. De har ikke blitt født ut i det virkelige. Og det som jeg har kjent, at jeg skal bare preke om i dag, det er forløsning. Hør! Forløsning. Jeg elsker det ordet. Jeg elsker å se at alt det som Gud har talt om blir til virkelighet. Det er fantastisk med profeti. Jeg elsker å profetere, og jeg elsker å få profetier. Men en ting jeg elsker mye mer, og det er at profetierne blir virkelighet. Det er fantastisk. Og Gud elsker å gjøre sitt ord til virkelighet. Jesus er et eksempel på det. Ordet ble kjød. Og Gud lengter til å gjøre hver en profeti som han har gitt deg til kjød i ditt liv. Til en virkelige, en håndgripelig fast greie som du bare, dette har jeg fått fra Gud. Og det er det en del nøkler i Guds ord i forhold til å få. Vet du, her sier Estia, barn finnes der, løftene finnes der. Men kraften til å føre deg ut, den er der ikke. Og det er veldig ofte realiteten i vår liv også. Du har fått en profeti, du har fått et løfte, du har en drøm, du har et kall, du har et plan, som du bare vet dette om du gitt meg. Men så ser du det ikke. Og så går år etter år, år etter år, og ingenting skjer. Se at vi kommer ut i virkeligheten. Alt det Gud har sagt. Jeg elsker når Josef avslutter sitt liv og sier, ikke ett av de ordene som Gud talte falt til mørket, men alt var fullt. Det er Gud. Sånn er Gud. Og sånn er Gud i ditt liv. Sånn skal Gud være for deg og for meg. Og for menigheten. Og det er så mange ting som bare Gud lengtet å forløse i sitt folk. La oss gå til Johannes 4. For veldig ofte så er det sånn at
måtte gå i dette, gå i en hverdag, og så kjenne på at vi tilpasser teologien til virkeligheten. Har du vært med på det? Så, sant? Du har lest i Guds ord at det er sånn som skal være, og så tar du et titt i speilet, og så på meg. Virkeligheten er ikke helt sånn. Da må du jo liksom, ok, hva kan du snu litt på her for å få kanskje Guds ord til å bli litt mer likt sånn som jeg har. For det er litt mindre fordømmer når jeg ser det. Men det er jo sånn Guds ord er meint å være, sånn at Guds ord er sannhet. Uansett hva du har opplevd, uansett hva du opplever nå, hva du står i, så er Guds ord fortsatt sannhet. Og det er ikke sånn at Guds ord bøyer seg for din virkelighet, men det er din virkelighet som bøyer seg for Guds ord. I Johannes 4 står det, i vers 35. Sier ikke dere, det er enda 4 måneder før høsten kommer. Se, sier dere, løft øynene deres og se på markene. Dere er allerede hvite til høsten. Veldig ofte så bruker vi 10 år som en unnskyldning. Har du hørt om det? Profetisk timing. Det er liksom sånn, hvis du har fått et ord fra Gud, så har det ikke skjedd enda, så bør det. Ja, den profetiske timing her, det ligger i fremtiden. Det er en sånn, og nå skal ikke jeg, når jeg skrev om det i boken min, så det går helt greit å snakke om det. Men det kan fort bli en unnskyldning. Det kan fort bli at det som Gud har lovet meg, ok, jeg ser det ikke nå, men en gang det er langt der fremme, liksom, når det skyner rosa og sånn type ting, da skal det skje. Men Jesus sier til disiplene, sier dere at det tida er der fremme, men jeg sier tida er nå. Veldig ofte så skyver vi på ting som Gud har tenkt nå. Veldig ofte så skyver vi med og sier, det er ikke som Gud talte til meg om. Ja, når jeg en gang har gått 10 år på bibelskolen, når jeg har gått ned som det har gjort alt, når jeg har bedt for 100 syke, når jeg har vitnet for 10.000, da kanskje. Men Gud er ikke sånn. Han oppfyller sitt ord. Ikke på grunn av at vi har blitt så og så helliggjort, eller så og så fantastisk, eller så og så et eller annet. Men han gjør det fordi han gjør det. Han er den som oppfyller sitt ord. Han bryr seg veldig lite om hvordan fantastiske vi er. Han vet at vi er ikke fantastiske. Men han vet at han er fantastisk. Og det er det eneste som betyr noe. I Johannes 2, vers 1, så står det om det første tegnet som Jesus gjorde. Og for oss, mer eller mindre pietister her på Vestland, så er det en fortelling om hva det er et problem med, men ok, for det er sant. Og det står da i kapittel 2 av seg. På den 3. dagen var det et bryllup i Kana, i Galilea, og Jesu mor var der. Også Jesus disiplen hans var innbudt til bryllupet. Da vinen tok slutt, sa Jesu mor til ham, «De har ikke mer vin.» Jesus sa til henne, «Kvinne, hva har du med mitt å gjøre?» «Min time er enda ikke kommet.» Hans mor sa til tjeneren, «Uansett hva han ber om, skal dere gjøre.» Det fantes det 6 vannkar av stein der, i samsvar med jødenes renseskikk. De kunne ta mellom 2 og 3 anker hver. Jesus sa til dem, «Fyll vannkarene med vann.» Og de fylte dem helt til landen.
Han sa til dem, øs nå opp og bær dem til hårmesteren. Og de bar dem dit. Da hårmesteren hadde smak på vannet, som var blitt vin, kalte han på bruggeren. Hårmesteren visste ikke hvor vin kom fra, men tjenere som hadde øst opp vannet visste det. Han sa til ham, alle setter frem den gode vin først, og så den dårlige når gjesten har blitt ruset. Du har gjemt den gode vin til nå. Dette første av sine tegn gjorde Jesus i Kana i Galilea. Han åpenbarte sin herlighet, og disiplene hans trodde på ham. Her snakker Jesus om tegning. Og han sier, min tid er enda ikke kommet. Det sier han til Maria her. Hva må jeg gjøre? Ikke bry meg med dette her med vann og vin og alt det der. For min tid for å gå inn i offentlig tjeneste, den er ikke enda kommet. Han er på vei til Kapernaum. Og det var i Kapernaum han skulle starte sin offentlige tjeneste. Dette er på vei fra Nasaret til Kapernaum. Så hans tid var ikke der. Men allikevel så gjør han et under. Så vet noen en annen plass står det at han sier, jeg gjør ingenting uten at jeg først har sett faren gjør det. Så når man nå, Jesus gjorde ingenting uten at den hellige ånd sa, du skal gjøre det. Eller han på en måte ser faren gjør det. Så man, dette er ikke liksom at Jesus går ut av sin bestemmelse, ut av sin tegning på en måte. Nei, den troen til Maria endrer Guds tegning. Troen i ditt liv. Når du ser her gir Jesus henne egentlig et ganske sånn negativt svar, hva har du med meg å gjøre, kvinne? Litt sånne ting. Men allikevel så bare går du til disse her skjene og sier, uansett hva han sier så, gjør som han sier. Tale ut i tro. Det her kommer til å skje noe. Fordi jeg har tro på at Jesus kommer til å gjøre et under. Og samme måte i ditt liv, så finnes det timing. Men den timingen kan bli flyttet på grunn av din tro. Når du aktiverer din tro, når du tar ting i tro, du har fått et løfte, og så... Ja, det finnes en profetisk timing for løfter. Men du kan ta det løftet i tro, og få det allikevel. Har du lest om kvinnen fra Samaria, som kommer til Jesus og ber om å bli helbredet, datteren skulle bli helbredet. Jesus sier, jeg kan ikke gi deg noe, for jeg har ikke sendt deg. Jeg skal ikke gi brød til hundene, sier han til deg til. Men på grunn av hennes tro, så endrer hun situasjonen. Troen din, endre forutsetningene. Troen din endre Guds planer. Endre det som Gud har for tegning. Så du må begynne å tro det som Gud har sagt til deg. Du må begynne å ta det i tro og si, dette har du talt til deg om. Dette er det løftet jeg har fått. Og så må du begynne å tro det. Og så vil Gud bare flytte det frem i ditt liv. Så ikke bruk timing som en skyldning for alt du ikke kommer inn i. I Efeserne 5 så står det, i vers 15, pass derfor nøye på hvordan dere lever, ikke som uvise, men som vise, så dere kjøper den beleilige tid for dagen av onde. Vær derfor ikke forstandige, men forstå hva som er Herrens vilje. Så dere kjøper den beleilige tid. Den tidspunktet der når vi var i Kana i Galilea, det var egentlig et vanlig kronostid. Det finnes to typer tid, eller ikke tid, men to typer vi snakker om, kronos og kairos. Kronos er den du har på klokker og kalenderen, den som bare går og går og går og går, sant? I dag er det 15.8.2021. Nok over 6 et eller annet sted, og det er kroner.
tider. Men det tidspunktet der kan bli gjort om til kairos tidspunkt. Det din tro. For det tidspunktet i Kana i Galilea, som utgangspunktet bare var kronos, det ble gjort til kairos tidspunkt på grunn av troen til Maria. Og det betyr at, ok, kairos, det er, betyr et tidspunkt, et opportunt tidspunkt, et bestemt tidspunkt i Guds kalender, der han har måttet åpne en mulighet for deg for noe. Og her står det, når det står her, kjøp en beleilige tid, så er det lett for oss nordmenn som leser norsk og bare mister hele poenget. Men her er det kairos. Står han. Altså den beleilige opportunity. Hva skal man gjøre med den? Vi skal kjøpe den, vi skal gripe den. Når det finnes tidspunkt i ditt liv, når Gud sier nå er tida for deg. Nå er tida for å gå inn i dette. Nå er tida. Nå gir jeg deg en profeti her. Og da er tida for deg å gripe det. Gripe den tida. For det er blitt et kairos tidspunkt for deg. Og du kan gripe den og ta den tida og det blir til et opportunt tidspunkt for deg. Der du kan få komme inn i det som Gud har for deg. Men du må kjøpe den tiden. Å kjøpe, det betyr at du må betale. Det vil koste deg et eller annet. Det er ikke bare noe som du kan. Jeg sitter på andre benk. Og jeg vet ikke egentlig om jeg gidder være her. Men, ja. Altså, vi kan rett ta oss en denne holdning til Gud, at ja, hvis du absolutt vil, så kan du jo komme deg til Gud. Nå er jeg tilgjengelig i halvtiden til det, så ok, Gud. Men her står det om å kjøpe den beleilige tiden. Det handler noe om innstilling. Det handler noe om den tro du må ha. Det må handle noe om den lengste du må ha. Og det er det første som trengs for å få forløsning i ditt liv. Du må begjære det. Du må begjære det som Gud har for deg. Å begjære er mer enn å ønske. Begjære, men ikke om seksuelle begjær, sant? Det finnes jeg begjær med kona, så det er ofte. Og det kjenner jeg i kroppen, sant? Og sånn, altså Gud lengter etter at du skal begjære det som har med hans rike å gjøre. Du skal begjære det som ligger på hans hjerte for deg. Han lengter til at du skal ha en annen holdning i dette. Gud, hvis du absolutt må, så ok da. Her er jeg. For det er veldig ofte som man har det. Vi kommer liksom halvveis i døse til møte. Og så går vi halvveis i døse gjennom møte, og så går vi hjem i døse. Liksom. Altså, det er liksom, vi er et folk som da går i svimer. Vi bare vet, tida går, nå starter en ny høst, ja, hva skal skje i år, jo, cirka det samme som i fjor. Det er liksom sånn, en har en sånn, en sånn tanke om at det var tida der var kommet, og det var bare, da begynner jeg igjen, og jogger, og sånn. Gud lengtet at vi skal ha et begjær i oss. At vi skal begjære hans rike. At vi skal begjære det som han har talt oss. Han skal, det ordet som vi har fått, det skal vi bare, det skal jeg ha. Så må vi lese, når jeg skal se det, salme 20, vers 5 og salme 37, vers 4. Men når jeg har sagt det, så da. Det står det, det ditt hjerte begjærer, det skal du få. Hvem gjør det, ja?
Og det er jo alltid sånn at vi har begjær i oss, sant? Vi lengter til ting. Vi er sånn at noen begjær en ny bil, noen begjær et eller annet, sant? Min kone, kanskje, nei. Det gjør ikke jeg, definitivt ikke. Sant? Sånn at du, vi begjær det til. Men Gud er en sjalu Gud. Og han er nysgjerrig Gud. Og han ønsker å være på toppen av de begjærslister. Han vil ha ditt begjær. Han vil at du skal lengte etter det som har med hans rike å gjøre i ditt liv. At det ikke er liksom at du, jeg begjær en tur til Syden, liksom. Det er liksom du. Så sitter du dagen lang og bare scroller på annonser på Syden, sant? Det som er lett å komme til at det som Gud har for oss, kommer liksom langt ned i stedet. Til at det nesten ikke blir begjær igjen, det blir bare sånn at det er vagt ønske, ja, ok, da Gud. Men da får du ingenting. Da kan du se deg selv i speilet. Jeg ser meg i speilet. Og så tenker jeg, hvorfor er det sånn? Jo, for du begjærer feil ting. Så nå begynner du å begjære det som Gud har talt deg om. Det som Gud ga deg et løfte om. Dette må du begjære. Du må begjære det som han har lovt deg. Så skal vi gi deg det. Det neste som er ekstremt viktig for å få det som du begjær etter. Det er noe som går til Johannes 15, vers 4. Hvis du blir i meg, så blir jeg i dere. Slik greven ikke kan bære frukt av seg selv, uten at den blir i vintret, slik kan heller ikke dere bære frukt. Uten at dere blir i meg. Jeg er vintret, dere er greinene. Den som blir i meg og jeg i ham bærer mye frukt. For uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Hvis du legger en kvist, så tar jeg tre, vi har et herlig plommetre igjen, som bærer ekstremt frukt, så mye frukt at nå knekker du selvfølgelig en greie. Og klart, det er jo en krise, sant? Så da har jeg liksom tatt bilder av det som jeg planlagt å reise opp det som er sånn som kan flomme tre. Og spør, kan jeg gjøre noe for å redde dette? For klart, hvis den dette av helt totalt, så ok, så da blir det veldig lite fort på den greien av neste år. Du er med på tanken? Men veldig ofte i vårt liv, i kristenlivet, så tenker vi, ja, jeg er jo frelst. Jeg må jo ha på tre da. Ja, du er det. Du er frelst. Men allikevel så er Guds prinsipper er at det finnes trær, lokale trær, lokale menigheter, som han lar seg som blir flytet gjennom. Og det å være koblet på en lokal menighet er å være koblet sånn som dette treet. Derfor, det å ikke være koblet gjør at den vil bære mye mindre frukt. Så vet du også at i Matteus 12:33 så sier Jesus at du skal kjenne treet på fruktene. Og hvis du leser Johannes åpenbaring, de to kapitlene der, så vil du lese at det finnes syv menigheter der, og de får liksom syv forskjellige skussmål fra Jesus. Og blant annet så sier han til Sardes, du har navn over leder, men du er død. Hvis du da var en liksom
medlem i pinsemenigheten i Sardes, så hjalp det ingenting å være koblet på det treet. For det var dødt. Så det betyr du må være koblet på et tre til livet flyter igjennom. Det betyr at du må finne deg en menighet der det flyter av liv. Og så er jo, nå er jeg jo i mitt liv i Egersund, så da kan jeg jo slå et slag for mitt liv i Egersund. Her flyter det liv. Kobler deg på her, hvis du ikke allerede har gjort det. Men poenget, du må se. Når jeg ser deg i steinen, finnes det noen frukt der? Og hvis ikke, hvorfor finnes det ikke forløsning i mitt liv? Hvorfor finnes det ikke massevis av frukt? Kanskje du kobler på feil tre? Kanskje du ikke kobler det hele tatt? Du må faktisk granske deg selv og se hvordan jeg står. Og hvis vi fortsetter på denne historien, så står sammen her i vers 1 der. Jeg er sann vintre, og min far er vintersmann. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren som bærer frukt, beskjærer han. Så den kan bære mer frukt. Mer frukt. Jeg elsker mer frukt. Det er fantastisk. Altså, vi har fått sett noe frukt, men vi ønsker så mye mer frukt. Så det er hele poenget. Vi ønsker å vokse, vi ønsker å se at Guds rike er installert. Vi ønsker å se at folk blir frelst, folk blir helbredet, satt i frihet, gjort totalt nye. Det tror vi på. Vi lengter til å se det. Vi lengter til å se 100 nye predikanter. Vi lengter til å se at massevis av nye lovsanger. Vi lengter til å se at masse nye menigheter. Det lengter Gud litt over, og jeg tror på at vi skal få se det. Hva sier Jesus her? For at du skal kunne bære mer frukt, så kommer din løsmann på. Ta fram kniven. Beskjær den. Helliggjørelse. Halleluja! Det handler om at foran hvert nytt steg som Gud har for deg, så vil han komme og helliggjøre deg. Han vil komme og beskjære greiene dine. Det er så utrolig viktig å la folk til å komme til. La folk til å slippe til. La den hellige hånd få lov til å beskjære deg. Når han løfter opp noe, så ikke holder på det. Sånn, her, liksom, du holder fast på ditt råtne bein, og så kommer han deg steik, liksom. Nei, jeg vil ha det. Det er sånn, hvis man sitter oss selv fra Guds perspektiv, så tror jeg man er litt kvalitet på med. Sånn, her har Gud liksom grønne skoger, eller grønne engler, kanskje det heter. Sånn, og så sitter vi her liksom, nei, vi sitter med en liten dam her. Og putler, sant? Så av det så må man ikke slett. Han kan gi oss det her som han har der for oss. Ja. Han kan begynne å tale, så han sier, la meg dette gå. Hjelp han meg i dette. Han kommer med sine frukter, og la det vokse frem i deg. Det er nåden. Ja. Frank er jo fantastisk på dette. Nåden som oppdrar oss. Det er det nåden er. Vi tenker at nåde er jo sånn et blanko-sjekk, sant? Så nå, ja, hva vil, her er det blanko-sjekk. Nå er det ikke det. Nåden oppdrar oss til å leve det livet som Gud har for oss. Men Hellige Ånd hjelper oss i det. Han kommer der med sin grassate, svære øks, liksom, for å beskjære de greiene der. Han kommer der. Stille og fint, og liksom bare
skal dra mer folk. Og så vet han neste år, så tar vi rundt til tre. Han gir seg ikke. Han tar ting etter ting. Men derfor det står at vi har satt inn. Vi har gått gjennom en trammeport og inn på en smal vei. Og den newsflash, den blir bare smalere og smalere. Det er flere som vi gjør. Helligånd kan nå hjelpe oss. Helliggjøre oss. Hvorfor gjør vi det? Jo, fordi den skal bare ha en enda større flyt i vår liv. Alt det der grumset som lå der i peipen. Jeg husker når jeg gikk på klippen for lenge, lenge siden. Så tror jeg det var som snakket om bare en pappa i røyre. Ikke om det var noe sånn, men jeg hørte liksom sånn der spøk om det. Har du padda i øyne, liksom, sant? Og det, vi har ofte padda i øyne. Vi er ikke røyre for den hele gang, vi er en kanal for den, så ligger det en graps der. Han tar, jeg husker å ta ut den grapsen som ligger på hans flykreine med sterkere. I akkurat 4, vers 2, så står det, dere har ikke, fordi dere ikke ber. Plutselig det. Men det var essensen av det jeg ville si der. Hvis vi går tilbake da til kong Hiskia, der i andre kongebok, han sier at her har barn ligge med mot munnen, men det fant sin kraft og følge. Hva er det han gjør? Jo, han får det som er trusselbrev fra Assyrikongen. Og så står det at han går i fra vers 14 der. Hiskia tok imot brevet fra Budbærensson, dette er da kapittel 19 i vers, og vers 14 i den andre kongen. Hiskia tok imot brevet fra Budbærensson og leste det. Da gikk Hiskia opp til Herrens hus, og der brettet han det ut for Herrens ansikt. Så ba Hiskia foran hans ansikt og sa, Herre, Israels Gud, den som troner er skylden. Du alene er Gud for alle kongerikene på jorden. Du har gjort himmelen i jorden. Bøyt øre, hør. Herre, hør. Åpne din øyne, Herre, og se. Hør ordene fra sankere. Den har sendt for å håne den levende Gud. Sannlig, Herre, at syr og kommer har lagt folkeslagen og landet deres øke. Vi har kastet guden deres på linden, for de er ikke guder med et verk av mennesker, med tre og stein. Derfor ødler de dem. Derfor, Herre Gud, ber jeg meg, frelse oss fra hans hånd, så alle kongerike på jorden må erkjenne at du er Herre Gud, du alene. Så bra med Sias går til vers 35, og så står det, om natten skjedde, Herrens engel dro ut og drepte 185.000 assyrernes her. Da folk sto opp tidlig neste morgen og se, der lå alle de døde kroppene. Da forlod Sankret Assyrs konge stedet og dro bort. Han ventet tilbake og ble boende i Nineve. Men en gang han tilba i tempelet til sin gud Nisroch, slo Adamelech og Sarasera ham i hel med sverdet. Han flyttet øyne i landet Ararat, deretter ble hans sønn, Ashaldon, et eller annet sånt, konge etter ham. Poenget er, hva som gav disse her barna fødselskraft i dette tilfellet? Jo, det var at Hiskia begynte å be. Han gikk innenfor Gud og bare la frem dette her trusselbrevet, og han bar det for Gud. Og det var det som gav fødselskraft. Og vi trenger å bli dette folket, som på ny begynner å be ut, begynner å føde de løftene som Gud har gitt oss i bønnen. I Jesaja så står det, minn meg, la sammen gå for retten så du kan få min rett. Gud lengter til at du skal bruke de løftene som han har gitt deg. At du skal nærmest gå for retten med ham, og kreve å få din rett. I Hebreerne står det om Jesus, at han går i forbønn for oss med høye ord på skrik.
Paulus skriver til Galaterne, må igjen føde deres smerte. I Jesaja så står det om at vi står med hendene siden som om vi er fødselsveder. Vi trenger å bli et folk som på ny tør å føde deg. Som på ny tør å ta Guds løfter og kjenne på dette her begjæret etter at dette skal skje. For du kommer aldri inn i det som har med fødselsbønn uten at du faktisk begjærer det. Uten at du faktisk lengter etter det. Uten at du faktisk har den lengselen som hjorten har som skriker etter vann. Hvis du ikke har det skriket i deg, så vil du aldri kunne være med og føde noen ting i bønn. For det som du kommer til å gjøre i bønnen din, det vil bare være en religiøs sanning. Men når du faktisk begynner å kjenne fra magen din at du bare veller opp en lengsel, skriker, begjærer, Gud, jeg trenger det som du har lovt. Hvis ikke så går jeg til grunne, jeg trenger dette. Jeg begjærer av hele mitt hjerte. Når jeg har en lengsel der, så begynner Gud å virke i oss. Men hvis vi har en likegyldighet til Gud, så går han rett forbi. Så når du begynner å lengte etter å få til begjæret tilbake, når du begynner å be Gud, vekk i oss begjæret, vekk i oss en lengsel, vekk i oss en desperat lengsel etter det, og det som du har lovt. Vi må bli trøtt og lei av å ha damer i magen. Jeg synes det er ikke damer som har født. Har dere mange hopp på madrassen for å få det ut? Det er noe med det som vi trenger å få tilbake igjen. Vi trenger å være dette fødende folket som lengter å få ungen ut av magen. Nå er det nok. Nå har jeg gått inn i måneder, og faktisk litt lenger. Og jeg har vært kvalmende og elendig, ikke sant? Vi trenger å få den der desperasjonen som den fødende kvinnen har. Fordi at vi er fødende folk. Vi skal se alle Guds løfter bli født ut i virkeligheten. Vi skal få se de ord som Gud har talt til deg bli virkelighet. Fordi at du blir lei av å gå deg svanger. Gå ut og år inn. Det er på tide å føde. Har vi vært med fødestunden i år? Ja. Det er ikke liksom den vekkeste plassen i verden. Åh, så harmonisk. Det er ikke harmonisk i plass. Men de har gjort med knuste hender. Fordi de var så dumdristige og liksom, du kan få lenge hånda. For det finnes en desperasjon. Det finnes noe i det å føde som ikke er vakkert, men som bare må til. Og sånn skal døgnet være. Det skal være det folket som bare, åh, Gud! La det skje. Vi trenger å få i oss den hellige som dere kastet ut til den religiøsen. Åh, vi skal slutte. Kom inn. Ta på oss et kvar etter. Det finnes ingenting av sånn på den følelsen. Guds menighet er en fødselsplass. Vi trenger å bli litt som dere ville og gerne. Fordi at vi skal føde, løfte det ut. Vi skal ha i oss det her. Gud, dette må skje. Og hvis ikke, så vet jeg ikke hva jeg gjør. Men, kjære søsken, la oss gå til 2. Timoteus. Det finnes håp for du som tenker.
den som er i deg, vet at jeg lar hendene mine på deg. For Gud har ikke gitt oss motløsenes ånd, men kraftkjærlighet og sindighets ånd. Og så tar vi også med oss 1. Timoteus 4. Og vers 14. For selv ikke den nådegave som er i deg, den som blir gitt deg ved kortid, ved håndspleggelse av de eldste. Så du kjenner kanskje, åh, dette her med forløsning. Kanskje, åh, det høres stress ut. Men det finnes også faktisk her, her sier jeg ikke så, håndspleggelse og kortid, forløse ting i ditt liv. Sånn at, ja, vi trenger å bli dette folket som desperat bare går inn og begynner å føle ting i bønn. Vi trenger å være dette folket som lar seg helliggjøre, sånn at vi kan bli mer frukt på vårt tre. Vi trenger å være dette folket som ikke måtte bare ha en likegyldig holdning til Guds løfter, men at vi desperat bare begjer det. Alt det trenger å være. Men vi trenger også å se at ja, du kan også få det her. Du kan få det gjennom håndsforleggelse, du kan få det gjennom å profetere, at du bryter gjennom. Men det er på en måte den her, altså skal ikke rangere den ene mot den andre, men det finnes noe, det finnes en grunn til at vi ser så lite. Det finnes en grunn til at ting ikke blir forløst. Og da må man faktisk ta tak i de grunnene, og så må man begynne å gjøre noe mer. Jeg tror at vi trenger å bli et folk som ser forløsning. Jeg elsker å se at det er ting som Gud har talt om, at det blir virkelighet. Klart. Når Gud talte sånn at jeg var 15 år, at jeg skulle bli forsynet, så sa han ingenting om alt det som jeg måtte forsake. Han sa ingenting om alle nettene som jeg har bedt. Han sa ingenting om alle de gamle har som ditt. Måtte ta noen valg og bare, ok, det er ikke for meg, men jeg går her. Han sa ingenting om å bli skuttet i fjeset, trugget med kniv i langgater. Han sa ingenting om å måtte ta kostnaden. Men det måtte til for å komme inn i det. Og det å tro at det som Gud har for deg er gratis, er å tro på julenissen. Det kan ikke koste alt. Men det som Gud har for deg, er så mye, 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 mye mer verdt enn alt det som du kan gi. Men det er noe med at vi vil ha en sånn der cola-automat-kristendom. Sånn, bare kom frem her. En annen salve predikant ber for deg. It's fixed. Og i stedet på 20 kroner på automaten, trykker på knappen, så skal cola-boksen komme. Men så er det Gud. Gud er når det vokser frem i oss. Og det har han prinsipper som han jobber etter.